Jeg har prøvd å flytte herfra flere ganger. Hver gang våren kommer, ja, la oss nå kalle det for vår, så blir jeg lurt trill rundt. Sola og lyset kommer tilbake. Da tennes det et håp. Da det alt vinteren hadde kommet med. Og over natta, så det snøfritt. Et snøfritt Tromsø i mars, det lover ikke godt. Ikke nok med at det grått og trasig, men det nedturen jeg får, når det går opp for meg at det enda i 2 måneder igjen i vinter, det ikke til å holde ut. Det da jeg får lyst til å hive meg en taxi, dra ned til Langnes, og rømme herifra. Men det lettere sagt enn gjort. Det skjer nemlig ting her i juni som snur opp ned på alt. Sola, den begynner å varme opp Stakkebrolveien på natta. Plutselig så er det sommer i Tromsø. Jeg kan sitte på Ribekaia i timesvis på natta. Jeg, Nosen, ved en og annen båt. Det er spesielt å se MS Nordlys og Bensurtin bade i sol samtidig, midt på natta. Ingen må komme og si til meg at Tromsø ikke er en sommerby. Det aller beste med sommermånedene her, det er å se at folk får livene sine tilbake. Mange av dem tør nesten ikke å legge seg på natta. De er livredde. Uansett for sent å flytte fra Tromsø når juli er her. Det er for sent når sola står høyt på himmelen over Tromsømarka på kvelden. Du kan ikke flytte fra Tromsø når måsene begynte å mase og ungene deres har tatt til gaten. I begynnelsen av juli så er de overalt. Måsen, de er med på å gjøre Tromsø til en by med masse liv, selv om de av og til kan bli litt mye. Det er ingen som vurderer å flytte fra Tromsø når sola har lyset byen natt til søndag. Man blir lett lurt til å tro at byen sover. Men det er helt til sola eksploderer over Storgata. Det må oppleves. Men det er ikke bare lyset som gjør Tromsø til den fine byen den er. Tromsø er ingenting uten folkene som bor her. Ekte tromsøværinger. Man kan si mye om oss, men vi flytter ikke fra alt det her på grunn av litt snø. Tvert imot så flytter det folk fra hele verden hit, helt frivillig. Jeg er stolt av å bo i Tromsø, og jeg tror at vi som bor her er litt barskere enn de andre. Det er kult. Men vi må også ha et lys i tunnelen, og det er der Tromsø er sløyp. Du blir lurt inn i en av sommermånedene, med kald øl, grønne trær og 20 grader. Da er alt glemt. Heldigvis, for det er ingen andre plass jeg kunne tenkt meg å bo enn akkurat her. Jeg tar meg en.